har ikke lest boka, men veldig takk for tre veldig gode innledninger. Til et litt annet spørsmål til panelet, det at fremveksten av de store sosiale velferdsformene går kanskje litt I bølger. Og så har du perioden rett etter at vi finner olje. Etter EU-avstemningen så kommer jo også oljeprissjokket I 73. Som da med hele motkonjunkturpolitikken. Hvem det som står ansvarlig for motkonjunkturpolitikken? Og var det noen av de som var imot denne ikke spesielt økonomisk gunstige politikken som ble ført av partiene? Ja, tusen takk. Det var et spørsmål bak til. Ja, jeg savner litt grann refleksjon rundt drivkreftene bak disse reformene. En ting var på en måte de konkrete kompromissene og vedtakene, men sitatet fra Høyres program I 1918 jo et godt eksempel på ting som, det ikke tilfeldig at Høyre mener det akkurat I 1918, og ikke siden. Og det heller ikke tilfeldig, altså Bismarck ble også trukket frem som et eksempel på en borgerlig velferdspolitiker. Men Bismarck vedtok jo veldig mange av disse tingene som et motsvar mot en fremvoksende arbeiderbevegelse. Og disse sosialreformene ble vedtatt samtidig som man forbød Sosialistpartiet, og samtidig som man hadde en veldig, veldig skeptisk holdning til arbeiderrettigheter. Så hvis vi kunne reflektert litt rundt den historiske rollen arbeiderbevegelsen spilte som et drivkraft bak disse tingene, så hadde det vært interessant. Ja, jeg kommer da fra Norske Kvinners Solidaritetsforening, og jeg savner litt mer fokus på de ideelle og frivillige organisasjoners pådriverrolle I utviklingen av velferdsstaten fra panelet. Nå har jeg ikke lest boka, så det mulig det står mye om det der. Men det jo slik at mange av de frivillige organisasjonene har jo vært aktive pådriver for utviklingen av den norske velferdsmodellen, hvis vi skal bruke modellbegrepet litt større enn staten, og det jo fortsatt slik, da Bent Høie ble på bordet etter meg, at I dag så lopper vi jo fra de frivillige organisasjonene side like aktivt mot alle partier, fordi det jo mer en kamp om å få gjennomført gode reformer enn hvilke partier det som sitter og styrer, fordi det jo like vanskelig ofte uansett hva slags regjering det fordi alle nye forslag koster som regel penger, og der sitter altså et finansdepartement uansett hvem som egentlig har det. Men kan dere si litt om de frivillige og ideelle organisasjoner som jobber I dette? Ja, jeg tenker at det var et spørsmål der. Ja, mitt spørsmål dreier seg om, det var jo så litt innom den korporative stat og samarbeid mellom de styrende, eller regjeringen, arbeidsgiversiden, arbeidstakersiden. Og I historiefortellingen fra Arbeiderpartiet om den nordiske velferdsmodellen, så trekkes det jo veldig mye fra samarbeid mellom to, altså mellom Arbeiderpartiet og LO. Men vi snakker veldig sjelden om at det samarbeidet inneholder et samarbeid med arbeidsgiversiden. Og på det forholdet sier noe om det som kanskje da kan I hvert fall defineres som en annen del av høyresiden enn partihøyre, nemlig arbeidsgiversidens rolle og deres betydning og for fremveksten av velferdsstaten og mangelen på konflikt knyttet til en fremveksten av velferdsstaten. Tusen takk. Jeg tror det med motkonjunkturpolitikken skal øyne få lov til han. Men Bismarck, altså, det ingen tvil om at Bismarck, motivasjonen for Bismarcks politikk, det var han helt åpen om selv. Det var for å demme opp for en radikal og revolusjonær arbeiderbevegelse. Han undertrykte arbeiderbevegelsen, nektet partiet å møte og så videre og organisere seg. Og I hans egne memoarer så nevnte han alltid dette store sosialforsikringsprogrammet, for det virket ikke slik som han hadde tenkt. Arbeiderbevegelsen fortsatte å bli sterk og pådriver. Men poenget det som man kan gjennomføre til de største nasjonale sosialforsikringsordningene I Europa og verden, og det fikk en egen effekt, uansett Bismarcks motivasjon for å innføre, så ble arbeiderspørsmålet, eller det sosiale spørsmålet som ble definert rundt om I Europa, det kom høyere opp på dagsordenen I alle de europeiske land.
og også i Norden, altså i alle norske land, nedsatte man kommittéer for å utrede hvordan man kunne løse disse nye sosiale spørsmålene nettopp med referanse til hva Bismarck gjorde. Og, så det skjedde i Norge, Danmark, Sverige og Finland. Og ut av den første kommittéen der, så kom det også være forslag om den første sosialforsikring som vi fikk i 1894, ulykkesforsikring. Så poenget er at ulike motivasjoner kan føre til samme politikk. Så, og, så for å presse både, både interesse ovenfra, fordi man ønsker å ta vare på et regime og, hindre en radikal omfeltning av regimet, men også selvfølgelig stadig var det jo pressen innenfor, enten partiene var forbudt eller ikke, så var det jo pressen innenfor som presset frem tingene oppe også. Så det skjedde jo en gradvis press for demokratisering også. Dette var en tid der ingen land i Europa hadde allmenn stemmerett. Så det ble jo press også for å utvide politiske rettighetene. Og sammen med dette så kom det også være økende press for sosiale rettigheter nedenfor. Det var flere situasjoner som har skrevet om det i noen andre sammenhenger. Ikke mulig å tegne alt i 15 minutters innlegg i dag da. Men det er jo flere i Norge da som har skrevet om dette. Det er klart det har vært en veldig viktig pådriverfaktor historisk. Så jeg tror man bare henviser til andre, Håkon Lorentzen og Per Selv og andre som har skrevet mye om dette. Til slutt dette med arbeidsgiversiden. Altså det er litt interessant. Akkurat det senere tid har samfunnsforskere og de som styrer med velferdsforskning begynt å interessere seg for arbeidsgiversiden. Det har skrevet veldig lite om det, deres rolle historisk. Men jeg tror det var en interessant opplevelse at det er en meget viktig del av det hele for at det har gått som det har gått. Og at vi har hatt en godt og sterkt organisert arbeidsgiverside i tillegg til en sterk og godt organisert fagbevegelse har medvirket til de resultatene vi har fått. Og det tror også skiller i nordiske land fra andre land i Europa, at vi har så sterkt organisert arbeidsgiverside. Så det er disiplin både på den siden og på fagbevegelsesiden, som er i fellesskap. Og dette at de stadig møtes, de kjenner hverandres preferanser og interesser, og de kan forholde seg til hverandre og komme frem til gradvise kompromisser. Det er, tror jeg, nok så særlig nordisk måte å jobbe på. Også da i samarbeid med meglingen til enhver tid. Så å se på arbeidsgiversiden, det tror jeg er en forskningsoppgave som vil være interessant å sette i sammenheng med perspektivet. Ja, takk. Jeg fortsetter på det Stein nevnte om drivkreft og bak og Bismarck, at den strømningen inn i vårt trygdesystem, det hadde sin rot i Bismarcks ønske om å stogge arbeidere og gjennom å gi forsikringsordninger, stadig flere forsikringsordninger. Så var det en annen strømning som blant annet kan spores tilbake til den danske alderspensjonen, som hadde som sitt formål å bekjempe fattigdom, en egentlig helt annen begrunnelse å bekjempe fattigdommen framfor å gi forsikringsrettigheter til arbeidstakere. Og disse to strømningene ser man at debatten om den norske alderspensjonen dreier rundt i perioder, og etter hvert blir et kompromiss. Og at den ordningen vi fikk er et kompromiss mellom disse strømningene. Til dette med de frivillige organisasjonene, det er veldig interessant. Vi hadde frivillige organisasjoner tidlig som i stor grad hadde et mer filantropisk utgangspunkt for sitt arbeid. Disse tok seg av foreldreløse barn, vannføre og så videre og så videre. Organisasjonene selv presset for at de offentlige skulle komme inn og ta over en del av dette ansvaret. Samtidig så var det også en bevegelse i den moderne velferdsstaten til å desavuere de frivillige organisasjonene. Det ble sett på som noe nedverdigende, blant annet tilbakeført til at utgangspunktet for disse organisasjonene ofte var filantropisk og på et vis litt nedlatende. Så ser vi nå en tendens til at de frivillige organisasjonene blir oppvurdert igjen, at man ønsker deltakelse av frivillige organisasjoner i velferden. Og dette dels tror jeg for å lage en arbeidsdeling, altså man ser at man trenger flere enn rene offentlige løsninger. Men også fordi det har fått blitt et økt fokus på integrasjon i samfunnet, blant annet som følge av at vi har blitt mer mangfoldig. Ja, det er greit. Ja. Nei, det var forskjellige ting. Jeg skal konsentrere meg kanskje noe om det som er kjent, for å si det sånn. Motkonjunkturpolitikken, helt kort, det var første spørsmålet. Drevet av Arbeiderpartiet med egentlig en del nye tiltak som koblet inn organisasjoner og stat på en annen måte, men
men uten opposisjon, borgerlig eller konservativ opposisjon i Stortinget. Opposisjonen var vel mer ekspansiv egentlig enn regjeringen selv i de mest ekspansive årene. Men hvem som var ansvarlig for spørsmålet, det ligger jo mye på regjeringen, men det er veldig ikke så mange som kan stå på en sidelinje og kritisere den. Ellers i forhold til drivkreftene, jeg vil bare føye til en ting. Jeg har sittet de siste dagene og arbeidet med helt konkrete frihandelsdebatter og industrialiseringsdiskusjoner fra slutten av 1800-tallet. Jeg tenker i norsk sammenheng så her, altså likhetstanken og likhetsideologien er veldig sterk som en sånn oppriktig norm, særlig rundt 1905 i forhold til det norske, at man har liksom frie, økonomisk selvstendige mennesker. Og som skal fortsette å være det, altså frykten for et bredt industriproletariat og så videre, den er oppriktig sterk, altså ikke bare som en revolusjonær kraft, men det er noe man ikke ønsker liksom, på noen linjer som er også er en del. Så de generelle faktorene er veldig viktige i forhold til forståelsen også av velferdsordningen. Jeg har lyst til, helt kort til slutt, også knytte en kommentar til arbeidslivets organisasjoner og arbeidsgiversiden. For det er klart at historisk så har NAF og Arbeidsgiverforeningen ligget i syn på velferdsordninger på en hardere linje enn Høyre når det gjelder å bruke penger og mer prinsipiell også i forhold til å begrense statens rolle. Samtidig som forholdet mellom organisasjonene, selv om man kommer inn på 30-tallet utover, har vært veldig godt og veldig nært. Der vil jeg si at det er en stor forskjell etter hvert. Hvis man skal se på organisasjonens tilknytning til det politiske liv gjennom for eksempel de siste 100 årene, at LO og NAF i forhold til innflytelse og i forhold til konflikter i arbeidslivet var nok så jevnbyrdige, eller arbeidsgiverne var jo sterkere de første 10 årene på 1900-tallet når de hadde konflikter. Det er det på en måte ikke i dag. Altså, dagens NHO innflytelsesmessig er i en helt annen situasjon, selv om arbeidsgiverne i Norge er veldig godt organisert i forhold til en del andre land, så er det styrkeforholdet helt annerledes hvis man ser det i et langt perspektiv. Arbeidstagersiden var mer opptatt av reelt å skyve på arbeidsgiverne i forhold til viktige spørsmål, hvis man går et par generasjoner tilbake. Nå er man vendt mot det politiske liv på en annen måte, og NHOs innflytelse minner egentlig ikke om det NAF hadde i mellomkrigstiden og før det. Sånn at det terrenget er helt endret. Og det er endret også med en del prinsipper som, ja, jeg skal ikke begynne med det, vil gå veldig langt med forhold til hvordan man diskuterer politikk og hvordan forholdet er mellom politikk og organisasjoner i det hele tatt. Takk. Tusen takk. Nå har vi et spørsmål bak det. Vær så god. Wilhelm Bøhn. Jeg likte spørsmålet rundt myter om hvem som har eierskap til velferdsmodellen. Og en grunn til at jeg synes dette er vesentlig går på litt med Arbeiderpartiets behov for kanonisering av sine ledere. Gerhardsen er blitt kalt for landsfader flere ganger, det er i hvert fall det jeg har lest om igjen. Jeg vet ikke helt hva definisjonen på en landsfader er. Jeg opplevde ikke Gerhardsen, og jeg ser ikke hvorfor vi skal se på han som en landsfader. Nå virker som de prøver å kanonisere Gro Harlem Brundtland og allerede nå Jens Stoltenberg. Og for meg er vel netto velferdsstatens opphav i Arbeiderpartiet er vel grunnstenen for at disse personene kan kanoniseres. Hva er det med et spørsmål her? Ja, jeg heter Petter Erik. Først og fremst, tusen takk for veldig gode innledninger. Jeg synes det er veldig interessant det som Svein sa, at det først på slutten av 80-tallet, så går for å greie at dette med den nordiske modellen eller skandinaviske modellen virkelig blir noe man snakker om mer internasjonalt. Hvorfor det? Altså, nå er det slik at det som ble kalt Arbeiderpartiets storhetstid fra 1945 til 1973, så var jo Norge blant de landene som hadde komparativt sett dårligst økonomisk vekst. Det var først med reformene på 80-tallet, og den delen som, slik jeg oppfatter det, at dette med de nordiske modellene ble veldig mye å diskutere internasjonalt. Det er det første spørsmålet. Det andre spørsmålet er, det ble nevnt innen suksess dette med likhetsideen og den sosiale kapitalen. Hvor viktig vil panelet si at det homogene samfunnet som Norge er, hvilken rolle har det spilt i utviklingen, og kanskje enda mer interessant, hvordan vil den nordiske modellen, overleve møte med et flerkulturelt og stadig mer annerledes samfunn? Tusen takk. Og spørsmål, du har et spørsmål bak. Og det er jo mange forskere og økonomer som nå mener at velferdsstaten den trenger store reformer for å
bli økonomisk bærekraftig, eller for å kunne fortsette fremover, tenke på pensjonssystemet, blant annet. Og så heter det at den man elsker, den tukter man. Og der lurte jeg på, tror dere at den debatten her, og det som høyre sier, eller de borgerlige nå reiser, er mer et, et fremstøt for å på en måte bevise at man elsker velferdsstaten, sånn at man kan tukte den senere? Eller er det virkelig mer en sånn kapp for å... Eller er det bare en kapp for å smykke seg med historien? Altså, kanskje kan være nødvendig da, men det er noe annet. Jeg heter Wolfgang Biermann, jeg fra Tyskland, og derfor vil jeg gjerne gi en liten aspekt i diskusjonen. Jeg finner at denne diskusjonen litt meget smart spor i. Bare om spørsmålet er hvordan finansieres velferdsstaten. Men jeg tror det er en meget viktig samfunnspolitisk element i denne hele spørsmålet. I Tyskland for eksempel har bare 10% av barna mellom 1 og 3 år barnehageplass. I Tyskland har du meget mindre likestilling. I Tyskland har du meget mindre utdanning i skolevesen, så vi har bare 25% som kan for eksempel studere gjennom flere samfunnspolitiske betingelser. Og jeg tror man må også forstå hvordan den nordiske velferdsstaten, spesielt som norske stat, har høyeste kvalifisering av kvinner, høyeste fødselsrate i sammenligning for eksempel med de land som har en hovedfortjener modell. Og jeg tror de spiller en stor rolle. Hvordan ordner dere disse norske velferdsstatsdiskusjonen inn i en slags virkelig samfunnspolitiske element som er for økonomien, viktig for økonomien, viktig for finansiering av hele systemet på grunn av høyere fødselsrate, høyere beskjeftelsesrate og forskjellige andre elementer som er meget forskjellige mellom det hovedfortjente modell i Tyskland, Italia etc. og det nordiske modellet, tror jeg. Det en element jeg vil gjerne forstå hvis det element av deres vurdering, eller diskuterer jeg bare med elementer om hvordan finansieres og hvem har støttet hva i reformen av velferdsstaten. Jeg må ta noe først med noen panel for Norge for flere spørsmål. Ja, jeg kan forsøke å kommentere noe. Altså, hvorfor begrepet om nordiske modell oppstod først på slutten av 80-tallet, det kan man stille spørsmål om. Men jeg tror det har sammenheng med at samfunnsforskningen, moderne samfunnsforskning er relativt ny i Norden. Vokste frem etter krigen med statsvitenskap og sosiologi etter krigen. Og komparativ velferdsforskning, velferdspolitisk forskning, den begynte på 70-tallet, 80-tallet. Så, ut fra sånne sammenligner så har man kanskje begynt å tenke på at det er ulike typer velferdsstater og forsøke å finne noen merkelapper på disse. Så jeg tror det kommer ut av en sånn utvikling innen forskningen, at man forsøker å tenke ut nye begreper, og det er jo noe det vi skal forsøke i det vi driver. For lettere å lage forståelsesrammer og referanserammer. Men oppfatningen av at norsk modell er noe veldig flott og ettertaktelsverdig, den har ikke vært inntidig de siste 20-30 år heller. Altså nesten årlig så skriver The Economist i sin scenarioreport for året fremover at den nordiske modellen den forvitrer. Den går tilbake, den vil falle seg sammen. Men akkurat de tre siste årene hadde tonen blitt litt annerledes også i slike magasiner og i andre internasjonale organisasjoner. Nettopp fordi de nordiske land, som Einar også sa, vi har veldig god orden på offentlige finanser i nordiske land, og vi har derfor vært mye bedre berett til å klare oss gjennom krisen. Nettopp også fordi vi har en godt utviklet velferdsstat som dekker alle på plass i det en krise plutselig oppstår som ikke kan forutses. Så bringer det også disse landene mye lettere gjennom krisen uten nye sosiale problemer oppstår, nye fattigdom. Som det var med land som ikke har en utviklet velferdsstat i krisekampen. Så akkurat disse aspektene ved den nordiske modellen har fått mer oppmerksomhet de siste årene. God økonomi, god orden på offentlig økonomi og en velferdsstat som en god buffer for eventuelle problemer som oppstår. Så, ja, sosial kapital, det har Anne-Lene sagt mye om, hun kan sikkert si mer om det. Jeg er også enig med dette med tillit, hvordan det har vært viktig. Både at velferdsstaten selv kan skape tillit, men det er også at tilliten kan ha vært der i utgangspunktet og vært grunnlag for de ordningene vi har fått. Det tror jeg har vært et vekselspill. Jeg har vært så mye i Tyskland, og jeg studerer også bare ved å bo der. Forskjellen på
diskusjon i norsk, Norge og Norden om velferdsstaten og velferdspolitikk i Tyskland. Det er klart det er en vesentlig kulturelle forskjeller i disse samfunnene som gjør også at debatten blir annerledes. Og, altså kvinnenes stilling er annerledes. Jeg føler egentlig at Tyskland ligger 30-40 år etter Norden når det gjelder å diskutere likestillingsspørsmål. Blant annet dette med at det har tatt så lang tid før man har fått en fødselspermisjonsordning à la Norge og Sverige, og at man virkelig først nå begynner å satse på å bygge ut barnehager. Man hadde jo selvfølgelig tidligere Øst-Tyskland, men å få det også i tidligere Vest-Tyskland. Så vi fortsatt har en veldig dårlig dekning og eventuelt halvdags barnehager som gjør at noen må være hjemme for å ta imot de små barna. Så det har jo hindret kvinnenes inntog i arbeidsmarkedet, som vi fikk til, som Einar sa, i Norden fra 60- og 70-tallet. Men på 1950-tallet var Norge kanskje det største husmorlandet i Europa, sammen med Nederland. Så det har jo vært en dramatisk utvikling på kort tid også i Skandinavia. Men det at kvinner først har kommet inn på alle deler av samfunnslivet, endrer jo også antageligvis hele debatten. At det at de kommer inn på alle områder, det endrer jo hele debatten og kulturen, politisk kultur og debatt, som ikke, Tyskland ikke der enda, for å si det sånn. Ja, først dette med myten om eierskap og kanonisering. Hvis man tenker kynisk eller instrumentelt på hva er det partier gjør, ja, de maksimerer stemmer, så er det jo veldig fornuftig å prøve å ta eierskapet til velferdsstaten, for det finnes ikke mer populære ytelser og politikkområder enn kjerneområdene i velferdsstaten. Så det er ikke urimelig å anta er en viktig begrunnelse for at vi har denne diskusjonen. Så er det også noe rørende ved partienes selvforståelse, ikke ved forrige valgkamp, men valgkampen før der igjen, så hadde jeg et prosjekt hvor vi intervjuet representanter for partiene og spurte dem om syn på pensjon og fattigdom og forbindelsen de hadde til deres grunnideologi. Og da var det ikke én, tror jeg, som vi intervjuet fra noen parti som ikke sa at ja, dere vet jo at våre forfedre eller formødre, de hadde jo en veldig stor betydning for at vi fikk folkelov og folketrygd, så for oss er dette veldig viktig. Det var, jeg tror også, en rørende selvforståelse, rett og slett, og ikke bare instrumentell betydning. Så kan man spørre som du, dette med at vil man vel når man tar eierskapet til velferdsstaten, og det kan ses på begge måter. Internasjonalt er det et begrep som, eller en betegnelse, når det gjelder de som får til utgiftsreduksjoner, man kaller det Nixon goes to China, det er de partier som har størst velferdspolitisk kredibilitet som også klarer å få til velferdspolitiske kutt, fordi man antar at dette er partier som vil oss vel, så vi må bare tro at dette er nødvendig. Så det er jo den andre måten å se dette på, at gitt at vi får et felles eierskap partipolitisk til velferdsstaten, så blir det kanskje også lettere å akseptere kutt om det kommer fra høyre eller venstre siden. Det er en tese avledet, i hvert fall av dette Nixon goes to China-syndromet. Likhetsideen og sosial kapital i den internasjonale velferdslitteraturen legges det stor vekt på betydningen av at de skandinaviske landene var homogene. Det er to forklaringer. Det ene er dette jeg anførte i stad, at man vil dele med eller gi noe til de som ligner på en selv. Et annet aspekt som blir framhevet, og som er kontrær til det vi diskuterer i dag, det er at det at man var homogene gjorde også at det var mulig å etablere sterke arbeiderbevegelser, som man da ikke har i USA, som noen mener skyldes den etniske og kulturelle heterogeniteten, og at arbeiderbevegelsen er viktig for å opprettholde en stor velferdsstat. Vil innvandring være en trussel eller kunne erodere oppslutningen av velferdsstaten? Jeg tror nok det er viktig å være klar over den betydning synet på, eller den oppslutning det er om arbeidsetikken i Norge, som jeg nevnte tidligere, og at det tilsier at en god integrering, gjør at det er viktig at innvandrere kommer inn i arbeidsmarkedet. Hvis vi får til det, så vil nok også oppslutningen av velferdsytelsene bestå. Men hvis det begynner å bli mistanke om at noen får noe som de ikke egentlig har fortjent, fordi de ikke deler arbeidsetikken som vi slutter oss til, så kan det være fare på ferde. Ja, et par poeng. Det var veldig mange gode spørsmål, vil jeg si, og noen blir liggende. Hvis du
Ja, nå har det sagt mye om den nordiske modellen av fremkomsten på 80-tallet. Altså i en del tidlig samfunnsvitenskapelig litteratur og økonomisk litteratur så snakker man om den svenske modellen på 60-tallet, som jo blitt til den nordiske modellen i en fase hvor det i forhold til, hvis man tenker økonomi og organisering av økonomien, hvor særtrekkene er mye svakere i Sverige enn den blitt i Norge, men hvor man da endrer en annen til den norske modellen. Men den svenske modellen var et begrep tidligere som blitt inn i den nordiske. Jeg har lyst til å knytte en kommentar til landsfaderen og Gerhardsen, som var det første spørsmålet. For jeg tenker, i forhold til Arbeiderpartiet og velferdsstaten og liksom trygdeordningene, så det gir en skjevhet, i hvert fall i min forståelse av etterkrigssosialdemokratiet og Gerhardsen. Altså Arbeiderpartiet etter krigen var veldig produksjonsorientert, med en veldig skal man si, stram linje i forhold til bruk av statsfinanser og en veldig stor vekt på bygging av industri, infrastruktur og tanken på liksom å øke samfunnskaken. Og der tenker jeg at veldig mye av sosialdemokratiets selvforståelse på den tiden lå. Skal man trekke inn en ting på det som er på en måte en bredere samfunnsmessig arena som Gerhardsen selv trakk inn på sine gamle dager, så var det i forhold til å påvirke autoritetssamfunnene i forholdet at det var små forskjeller mellom høy og lav i forhold til sosial anseelse, hvordan man så på hverandre i en bedrift og i et samfunn, som er en veldig stor bevegelse, en veldig stor endring gjennom noen generasjoner, som man lett undervurderer også i denne sammenhengen. Ellers var det et spørsmål knyttet til, jeg må hoppe over spørsmålet om den, at man tukter det man elsker, og hvorfor Høyre elsker velferdsstaten, er et veldig godt spørsmål. Jeg tenker fortsatt på det, men uten å ha kommet opp med noe godt svar. Jeg prøvde å knytte dette til kjærlighets- og parforhold, og hvordan dette inngås, men vi skapte mye forvirring. Det flerkulturelle Norge og velferdsstaten, uten å se på ulike kulturer og det homogene som er et viktig poeng, så har man et særtrekk i norsk sammenheng fra før man har funnet oljen, med en veldig lav lønnsberedning og sterke tanker om likhet, og hvor det egentlig er veldig interessant hvordan Norge har blitt et veldig rikt samfunn av store inntekter og egentlig forsterket de trekkene. Sammenligner man med andre land som har mye olje, så har man fått en todelt økonomi og et todelt arbeidsmarked. En type velferd og en økonomi for de som er og har vært innenfor hele veien. Og så har man på en måte et mye mindre regulert, mye mindre beskyttet arbeidsmarked for migranter. Det bryter veldig med norsk ideologi og norsk tenkning, og det har man ikke i Norge. Men det gjør jo at når man da har fått verdens høyeste industriarbeiderlønninger og en veldig lav lønnsberedning, og man har på en måte en petroleumsformue i vid forstand, som er ekstremt stor, så er det på en måte det å komme innenfor i det som er det norske, og få rett på en måte på formuen gjennom ytelser som er skalert i forhold til lønningene. I det ligger det på en måte en veldig sterk drivkraft, som man ser på en måte i tabloide oppslag med at liksom, man får dagpenger ved å sitte i fengsel, sånn at innsatte skal kunne kjøpe seg en pakke røyk i uka eller noe sånt, men rumenske lommetyver som da får, hvor lønningene i Romania er mye lavere enn det man får i dagpenger ved å sitte i fengsel og så videre. Men den forskjellen på en måte i forhold til hva som er ytelser og rettigheter i den norske økonomien, fordi at vi trekker med oss noe som de alle vil være enige om er liksom de beste strukturene, som er en likhet og et gull i forhold til lønninger og ytelser, og forholdet til verden og en situasjon som blir mer og mer åpen, der kommer det noen utfordringer, helt klart. Der kommer det noen utfordringer, og hvordan man skal håndtere det, det vet jeg ikke, og det diskuteres ikke så mye heller, og det er fordi at det er ikke så lett å finne gode ordninger som er i overensstemmelse med normer som vi alle drar med oss, og som er veldig godt nedarbeidet. Tusen takk, familieøkonomi, familien har, som gjør da muligheten til å kunne utvikle seg videre. Flott, tusen takk. Jeg har lyst til å komme med et spørsmål om hva som er
det sentrale innholdet. Jeg har jo hørt om dette, men jeg har fortsatt litt vanskelig for å gripe det. Da Jens Stoltenberg var her for et par år siden, holdt foredrag, så sa han til min store overraskelse nesten at det sentrale punkt var at det var en stor stat. Det var helt nødvendig. Så har jeg nettopp lest Tony Blairs bok. Han sier akkurat det motsatte. Mer skatter? Nei, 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 vi må redusere skatter. Overlate til folk selv og sørge for sin lykke i et marked som funksjonerer. Så jeg foreslår at Civita arrangerer et frokostmøte med Blair og Jens Stoltenberg. Det blir dyrt. Men mitt spørsmål er, liksom, har dere noen kommentarer til dette, disse to fundamentale forskjellige oppfatninger fra ikke nok en old labor og en new labor da? Det er mange old labor i England også, Gordon Brown blant annet, men Tommy Blair undersøker sterkt dette markedsorienterte synet som new labor står for. Så det er morsomt å høre om dere har noen kommentarer til det. Siste spørsmål. Kjære Ola, mitt spørsmål er en veldig god følging til det. For jeg hører, altså, takk for at jeg har veldig god innlegg, som veldig mye for den samme historien. Civita arrangerer et arrangement, og Civita er et liberalistisk tankemark. Spørsmålet er, hvilken rolle spiller liberalistiske tankene i fremvisen og i forståelse av Afrika? Ja, mye oppsummeringer har vært i det siste at det har ikke vært så store forskjeller egentlig i forhold til hovedsynene, rett og slett. Liberalistiske tanker. Jeg vil begynne med spørsmålene, fordi at de er store og runde og er å holde meg til det. De har jo vært viktige i den forstand at det er på en måte veldig mye det velferdsordningen og forslagene brytes mot. Jeg vil si at altså, ren liberalisme, sånn som man finner det i Storbritannia, til dels også på kontinentene, har aldri hatt veldig godt fotfest i norsk tenkning. Jeg har sittet, man er jo alltid nær det man sitter fordypet i, jeg har sittet i frihandelsdebatter i Norge fra 1890-årene og 50-årene i mellomkrigstiden. Man finner ikke liksom frihandelsteoretikere blant norske økonomer. Det er ren pragmatikk, hvordan dette virker. Og så ser man på ja, det er virkningene, altså hvordan påvirker det fordeling og industristruktur. Men frihandel, Sverige og Danmark også er helt annerledes. Arbeidsgiversiden har jo også stått veldig langt fra liberalisme egentlig i norsk sammenheng. Sånn at det er der, for det er de argumentene som mange ordninger bytter mot, men jeg vil si svake, og det slår meg stadig mer hvor svake på en måte prinsipielt liberalistiske argumenter. Det har alltid vært noe som har hentet, men hvor svagt gjennomslag det har. Når det gjelder utdanning og skole, jeg tenker at det er helt klart det er en av disse samfunnsforholdene som er veldig viktige, og som har vært det i forhold til både det å skape like muligheter og likhet på samme tid, i hvert fall veien inn til likhet, skjønt man ser at en del forskjeller i forhold til praktisk inngang i høyere utdanning reproduseres i noen grad, men allikevel så er det en av de mekanismene som jeg tenker er ekstremt viktig. Hvis man går langt tilbake til at man har hatt en godt utdannet befolkning rent allment, har vært viktig på veldig mange områder. Så var det Blair og Stoltenberg-debatten. Kom gjerne som tilhører hvis bakker får det som man vil. Ja, altså, hva er velferdsstaten? Ikke sant? Det er vrient dette, for vi diskuterer nok på en måte en del tiltak som er velferdsstatlige tiltak, sånn som man kategoriserer politikk. Og jeg vil nok ikke si som Stoltenberg at det er en stor stat, men det er klart at hvis man begynner å se på omfordeling totalt, så omfordeler man veldig mange ganger. Man omfordeler når man skattlegger, fordi det står ulikt ut. Hele utgiftssiden på statsbudsjettet, som man egentlig glemmer, den er ekstremt omfordelende fordi at den treffer personer veldig ulikt. Og så har man de innrette tiltakene, som vi egentlig er det meste vi diskuterer som velferdsstat her, som er velferdstiltak som på en måte omfordeler igjen. Min forståelse har nok veldig vært på en måte det siste trinnet, at det er liksom kjernen av ordninger. Også fordi at det er det man sammenligner i stor grad når man har disse diskusjonene.
Men jeg tenker at jeg forstår den tanken om å knytte det til en stor stat, fordi den så omfordelende, men man må jo ikke knytte sammen i den forstand at man tenker at en alt for stor og alt for tung stat er bra velferdsmessig. Det kan fort være det motsatte, for å si det sånn. Ja, til dette Kjell Roland, jeg slutter meg til deg. Det vel ikke mye liberalistisk tankegods i så mye av politiske forslag som lanseres i dag, men privatiseringsdebatten har vel islett av den, eller at noen mener at den kan begrunnes liberalistisk. Det var likevel en svak avskygning. Så er det jo også slik at altså, vekten på effektivitet, den ser vi mer av i argumentasjonen til høyresiden, og den igjen har noen liberalistiske konnotasjoner, sånn sett så er vi veldig i nærheten av det. Det spiller over til det Bakke spurte om med Blair og Jens Stoltenberg, at Jens Stoltenberg nå argumenterer for en stor stat. Han har vel alltid gjort det, men han gjorde det i mindre grad på slutten av 80-tallet. Så hvis Jens Stoltenberg hadde kunnet utvikle Arbeiderpartiet slik han satte seg fore på den tiden, så er det ikke sikkert forskjellen mellom Blair og Stoltenberg hadde vært så stor som det vi mener å kunne observere i dag. Det kunne likevel vært morsomt å ha til jeg begge to, så det er et argument imot. Jeg avslutter også med dette med utdanning, som du var inne på, Einar, at vi har en skole for alle, og alle, det har vært et mål at alle skal eksponeres for den samme sosialiseringen, og i det så ligger vel også en veldig ambisjon om sosialisering til likhet. Men som også du var inne på, vårt utdanningssystem har jo ikke vært veldig flinke til å sørge for sosial mobilitet. Det er mye reproduksjon av den sosiale arven, så sånn sett så er det både likhetsfremmende, men samtidig har det også vist seg på et vis dementerende. Ja, først bare til Blair og Stoltenberg. Jeg tror den norske høyre ligger til høyre for, ligger nærmere Stoltenberg enn Blair, for å si det sånn. Altså det er en stor forskjell i politisk debatt og kultur, og snakket om Tyskland, Storbritannia er også en annen politisk kultur, og med enorme sosiale forskjeller og tradisjoner for det som vi ikke har i Norden. Så debatten blir også annerledes. Så tror jeg knyttet til det, kommentar til et begrep om stat. Altså, begrepene stat og samfunn er veldig nærvarende i nordiske land. Altså, vi skiller ikke så veldig mellom stat og samfunn som man gjør i andre land. Altså, de nesten bruker synonymt i de nordiske land. Det er i seg selv interessant. Det går litt tilbake til det med sosial kapital og tillit. At de nordiske land kommer alltid på topp når vi måler i hvilken grad folk har tillit til politiske institusjoner, for eksempel, og også tillit til andre fremmede i samfunnet. Så det ligger noe der, med at vi ikke er så redd for en stor stat om man snakker om det heller, tror jeg. Fordi vi har helt til stor grad til at ressurser brukes noenlunde fornuftig, selv om man kan ha ulike prioriteringer. Utdanningen synes jeg er en veldig viktig del av velferdsstaten, etter min mening. Den måten man har utviklet utdanningssystemet på, og at det er mulig for alle å skaffe sin egen utdanning med offentlig støtte og hjelp. Altså jeg tror en kjernepunkt for meg, i hvert fall for velferdsstaten, det er å utjevne livssjansene til folk. Vi er født inn i denne verden i ulike kontekster. Rikt hjem eller fattig hjem, eller i by eller i periferi. Men at velferdsstaten så kan vi utjevne livssjansene til at alle kan få utnytte sitt eget potensial og realisere seg selv. Det er oppfattet som nå kjernen i velferdsstaten, og der tror jeg det er en ganske stor samstemmighet på tvers av partiene i Norge og i Norden, vil jeg si. Og her tror jeg også vi skiller seg litt fra andre typer velferdsstater og debatt om hva velferdsstaten skal være. Disse senere års eksempler på investering i barn, og at barn får gode oppvekstvilkår, mye mer fokus på det i Norden enn i andre land, det tror jeg også en refleks av dette kjernelementet å utjevne livssjanser. Jeg kan bare si at i Kina så må foreldre betale barns utdanning, altså må betale skolepenger hele veien i kinesiske utdanningssystem, som er et kommunistisk land. Så der ligner de mye mer på USA enn på Norden. Ja, jeg tror kanskje det var det meste du vil si. Liberalisme er allerede kommentert, jeg ser heller ikke noe sterk strømme for det. Og heller ikke til stort. Det var siste punkt om dette med like, som Einar var inne på før oss. Jeg tror det før velferdsstaten ble bygget ut, altså før nær sagt de politiske partiene ble dannet, så var Norge det mest egalitære samfunn i Europa. Det tror jeg Francis Sejersted også vil skrive under på som historiker.
Og det er ganske utrolig at man har klart å holde på dette egalitære og disse likhetsidealene gjennom hele den enorme vekstperioden vi har hatt, og til og med etter olje, jordsender blir rike. Altså det er veldig få land som går gjennom en så dramatisk økonomisk utvikling, som klarer å holde på denne jevne inntektsfordelingen og relativt lite fattigdom og små sosialøkonomiske forskjeller. Kanskje det er en grunn til at jeg også egentlig skulle reise til Sultanatet Oman. Jeg ble invitert til å holde et foredrag i mars for hva de kunne lære av den norske velferdsstaten, og ikke minst bruken av petroleumsfondet eller pensjonsfondet. Så den nordiske modellen når ut i stadig nye områder, og det kan vi kanskje være stolt av. Jeg synes det er veldig interessant selv at vi kan ha denne debatten hele tiden i Norge og Norden, og det tror jeg er litt spesielt i sammenheng med andre landet. Vi deltar mye mer i denne offentlige politiske debatt om velferdspolitikk og velferdsordning, og det er et gode i seg selv, tror jeg, også for å utvikle en stadig bedre velferdsstat. Bare aller siste poeng. Det blir ofte sagt i forholdsforskning at det er økonomien som avgjør valget og valgkamper. It's the economy, stupid, ble vel sagt det med Clinton. Jeg tror at en ny tips vil være at it's the inequality, stupid. Altså ulikhetsforskjeller. Folk sammenligner med andre, og blir det for store forskjeller, så reagerer folk på det, og spesielt i det nordiske land, tror jeg det ligger dypt i vår kultur.